Sjef for Økokrim og sjef for korrupsjonsjakt i Norge. Hva skal vanlige folk gjøre i sin lille kommune og når de føler at de blir utsatt for kameradi eller korrupsjon? Det er ikke alt som er kameraderi som er straffbar korrupsjon. Men hvis man opplever det man mener er straffbar korrupsjon, så skal man si fra. Så man skal si fra til politiet eller si fra til Økokrim. Får dere mange slike henvendelser? Ja, vi får en del henvendelser. Vi får henvendelser om forhold som viser seg å ikke være straffbar korrupsjon. Og vi får også henvendelser som vi bruker i forhold til saker som blir korrupsjonssaker. Og vi er avhengig av at alle tar det samfunnsansvaret. Som sagt, det er forskjell mellom kameraderi generelt og straffbar korrupsjon. Men man skal si fra til politiet. Hvem er det du har skrevet for? Vi håper at den vil treffe både politikere og journalister og jurister, advokater og dommere spesielt. Hva er det du har skrevet om i boka di? Vi har ulike bidrag som samlet bidrar til å øke kompetansen, håper vi, på kompleksiteten i det å bekjempe korrupsjon. Ja, korrupsjon er litt mer enn noen mørke menn som står i en mørk kjeller og bytter noen mørke penger. Ja, det er det. Det er mer komplisert enn som så. Det er den mer tradisjonelle formen for korrupsjon. Men vi har med i boken mye om hvilke arenaer som eksisterer for korrupsjon, og hvilke ulike mekanismer for påvirkning, utilbørlig påvirkning, som eksisterer. Er det noe typisk norsk korrupsjon? Det er vel mer det med små kommuner og tette forhold, og vi har jo med en del stoff om dette, da, spesielt knyttet til kommuner hvor dette med nære tillitsbånd ikke bare udelt positivt. Hvor er det korrupsjon i Norge? Ja, den tror jeg kan finnes overalt. Men jeg har vært spesielt opptatt av at kommuner i Norge forvalter veldig mye ansvar og store ressurser på vegne av fellesskapet, og at kommuner også er utsatt for korrupsjon. Hvem er det som skiller seg ut i kommunene? Er det politikerne, eller er det forvaltningen? De sakene som har kommet opp i rettsapparatet har jo stort sett dreit seg om ansatte som har misbrukt sin posisjon til å berike seg selv og sine venner. Det mest kjente er jo den store vannverksskandalen på Romerike, hvor direktøren brukte selskapet nærmest som sin egen skattkiste til å berike sin egen familie og i et samarbeid med leverandører. Så vi vet vel egentlig ikke så mye om korrupsjon som kan finne sted på folkevalgt nivå, men politikerne forvalter også veldig mye myndighet, og det er kanskje der risikoen er stor for at noen misbruker den til sin egen eller sin egen familie eller til venners fordel. Ja, uttrykket det ordner vi eller det fikser vi. Ja, det er jo litt sånn, mange blir motivert til å gå inn i politikken fordi man er brenner for en sak eller er engasjert i en sak, men så har man jo også en stor mulighet til å påvirke saker som man har en spesiell interesse i, og finne fram til smarte løsninger og forhandler og får til noe som man mener er riktig, uten at det kanskje helt er i tråd med god forvaltningsskikk, eller at det er full åpenhet om hva som skjer, og da øker jo mistanken om at det er noen som har fordeler av det. Hva er det man kan gjøre for å kjempe korrupsjon og kameraderi? Åpenhet. Mest mulig åpenhet bidrar til å skape tillit til de beslutningsprosessene som foregår rundt omkring i kommunestyrer og kommuner og i fylkeskommuner, som jeg har beskjeftiget meg mest med. Så i det øyeblikket dørene lukkes og dokumenter unntas offentlighet, jo så øker mistenksomheten om at her er det noe som ikke tåler dagens lys. Så med åpenhet så kan innbyggerne stille politikerne til ansvar, og de kan få gode svar på det de lurer på. Så det er kanskje universalmedisinen. Men selvfølgelig så må man jo ha gode kontrollmekanismer på plass og følge opp at kommunene bruker pengene på det de skal, og sånne ting. Og det forutsetter rett og slett at kommuner begynner å sette risikoen for misligheter og korrupsjon også på dagsordenen. At man ikke bare er opptatt av budsjettene og god tjenesteproduksjon, men at den også skal foregå på en korrekt måte.
får Transparency mye henvendelser med tips på korrupsjon? Vi får henvendelser jevnlig. Folk som ringer til oss og forteller om saksforhold rundt omkring fra hele landet som de reagerer på. Vi har ingen kapasitet til å gå inn og etterforske eller granske de sakene. Vi er bare et lite sekretariat. Vi motiverer for forebyggende arbeid. Men de eksemplene vi får og henvendelsene vi får, de er jo en indikasjon på at det skjer ting. Og undersøkelser bekrefter jo også at folk tror at det skjer en del ting, og mange kommunale ledere forteller at de har erfart forsøk på utilbørlig påvirkning. Så det er et felt hvor det kan forekomme korrupsjon, selv om vi ikke tenker på det så ofte her hjemme i Norge.